Striker up, we've got fire breaking here. Sanchez. Behind Giroud! He's come up with it! Sorokko'a kovaan gol! Aromek! Se milyen gol volt ez? Sorokkal tette a kapura baltan a szögletet, egészen elképesztő gólt szerez. Itt a mantulat, sorokkal baltan. Forsøk fra høyre kanten. Der Dyland og slår den ballen ut. Enda så en passes bak som går i vinkel ifra Abaria Majeti. For et mål! For et mål her på Forsøkene! Det rett og slett et brassespark etter at Mathias Dyland... Der kommer innlegget inn i feltet. Mausbø, men Golvis. Prøver å skyte, det gjør han! Не понимают, каким образом мяч оказался в воротах. Это была нацеленная передача Навального.